legs, yeah. Og før vi starter så skal vi hedre to vikingspillere. Vetum Berisha med 200 kamper for Viking. Rolf Daniel Vikstad med 100 kamper og nye kontrakt. Og for disse to guttene og for fotballbyen Stavanger, bli stående og syng en blå dag! Og dommer og gjør oss bort. Nå starter vi ikke før vi ferdige her. Greit?
så skal du være med og synge nå. Bruk den stemmen du har, gå langt ned og smell ut. Thank you.
med mane i tennene, folkens. Efter Haugesund og dommerne for kampen. Alle måneder drar, er det noe som heter Viking for et nytt poeng i kampen om medaljer. Og skal det være her når Viking får medaljer for første gang på mange, mange år, så må du gå hjem, sikre deg billett til årets siste hjemmekamp, 5. desember klokka 17:00 mot Odd. Og mens du første gang med det, siden vi får tid til en tur til Tromsø og bli med mange som kommer opp til Tromsø. Men lenge før den tid på skjermen i morgen, cupfinale på SR-Bank Arena, gutter 16, Viking i Sarpsborg, klokken 14:00, gratis inngang, kom og støtt de unge Viking-talentene. Ha en fortsatt god lørdag. Rebutan kereta api.